Jeg har bare en liten øvelse til deg mens du venter på neste video. Dette har å gjøre med tilbake når vi jobbet med karakter gjennom stemme. Mange opplever det når de hører opptak av sin egen stemme, at det fryktelig ubehagelig å høre på, fordi ja, for min stemme høres da ikke sånn ut i det hele tatt. Jeg opplever det hele tiden. Jeg tror jeg har en mye dypere stemme enn det jeg egentlig har. Og hvorfor er det sånn? Jo, det er fordi når du snakker, så resonerer stemmen din opp langs kinnbeina dine og rett inn i det indre øret, så du hører en dobbelt forsterket stemme i forhold til det alle andre hører. Men det er en måte du kan høre din egen egentlige stemme på, også ikke gjennom et opptak, for opptaket gjør også ting med det som gjør at det ikke høres helt ut sånn som andre hører. Men hvis du vil høre hvordan du egentlig høres ut, så tar du to bøker, som for eksempel disse to her, og så holder du dem opp foran ørene dine, og så snakker du høyt ut i rommet, og lytter til stemmen din der ute. Det du har gjort nå er at du sperrer av for stemmen din, den stemmen som resonerer opp langs kinnbeinene dine. Så når du er her, så hører du mye klarere hvordan stemmen din egentlig høres ut. Så det er bare en øvelse for å begynne å vende seg til hvordan stemmen din egentlig høres ut. Og det er viktig når du skal lage karakterstemmer, fordi ofte så må du justere den i forhold til det du egentlig tror du må. Jeg for eksempel, når jeg tror jeg har laget en veldig dyp stemme, så må jeg egentlig gå enda dypere for at den skal være der jeg tror den er. Fordi når jeg tar disse her foran, så hører jeg at, oi, den var ikke nærheten av så dyp som det jeg trodde. Så dermed kan du bli mer og mer bevisst på hvor du egentlig må legge deg, hvilke ting det er med akkurat din stemme som du må kompensere for å få til den stemmen som du har lyst til å ha til karakteren din. Det var bare et kjapt lite tips, en kjapt liten øvelse fra meg. Så ses vi snart med en ny karaktervideo.